do birds suddenly appear? Every time you are near, just like me, they love. I 2016. Hei, Red. Hvordan går det? Å, helt fryktelig. Møt Red. Au! Kjøkk. Vi skal jobbe med å mestre sinnet vårt gjennom bevegelse. Ørn, hegre, påfugl, krigen, fjell, tre, harefisk, siris, kongedue og selvfølgelig nedover pekende an. Bomba! Noen ganger når jeg blir opprørt, så har det skjedd at jeg har eksplodert. Overraskelse! Unnskyld. Festbrems. Lennart. Heisan, jeg er en gris. Hva er en gris? Er det mulig? Virker ikke. Virker ikke. Oi, hva skjer nå? Virker ikke. Vi har øvd på dette 100 ganger. Å, nei. Gi meg den. Vi tar dette en gang til. Angry Birds, filmen. Kommer snart.